Morsmelk er den beste maten for spedbarnet ditt. All amming, også delamming, er gunstig. Helsedirektoratet anbefaler at barn ammes hele det første året og gjerne lenger. Dersom dere trenger veiledning om ammingen, kontakt jordmor eller helsesykepleier. De første 6 månedene er det ingen grunn til å gi barnet annen mat og drikke enn morsmelk, så sant barnet vokser som det skal. Dette kalles full amming. Delamming er når du gir morsmelkerstatning i tillegg. Morsmelkens sammensetning er tilpasset barnets behov. Morsmelk gir barnet ditt næringsstoffer for vekst og utvikling. Infeksjonsbeskyttelse. Gunstig utvikling av immunsystemet. Hormoner og enzymer som påvirker fysiologisk modning. Og nærhet og hudkontakt med mor. For mor bidrar ammingen til at livmoren trekker seg fortere sammen etter fødselen. Menstruasjonen kommer senere tilbake, og det kan være enklere å komme tilbake til normal vekt. Fungerer ammingen godt, kan den også bidra til å forebygge barseldepresjon. På lengre sikt vil ammingen bidra til å redusere risikoen for at du utvikler alvorlige sykdommer som brystkreft, eggstokkreft, diabetes type 2 og hjerte- og karsykdommer. Amming er i tillegg miljøvennlig, hygienisk og praktisk, og det koster ingenting. Noen mødre kommer godt i gang med ammingen før de reiser hjem fra sykehuset. For andre kan det ta lengre tid. Melkeproduksjonen stimuleres best ved at barnet legges til brystet ofte. Noen ganger blir det likevel for lite, eller at ammingen fungerer ikke. Det er helt greit. Barnet ditt må da få morsmelkerstatning. Om mulig, gi morsmelk først, så du stimulerer melkeproduksjonen videre. Barn som ammes bør få D-vitamindråper fra de er ca. 1 uke gamle. Barnet trenger ikke ekstra vann, selv om det er varmt ute. Barn som får 6-7,5 dl eller mer morsmelkerstatning per dag, trenger ikke tilskudd. Tran anbefales ikke det første leveåret. Barn som er født for tidlig eller som har lav fødselsvekt, kan ha særskilt behov for tilskudd av næringsstoffer. Dette vil sykehuset gi veiledning om. Hvis du har et helt vegansk kosthold og ammer, trenger barnet tilskudd av vitamin B12 i tillegg. Den første tiden bør barnet die ofte. Det er vanlig med 8-12 måltider i døgnet de første ukene. Barnet bør selv få bestemme når det skal ha mat. Måltidene trenger ikke nødvendigvis å skje til bestemte tider. Det kan også være lengre ammeperioder med pause imellom. De fleste brystbarn vil trenge nattmåltider i lengre tid, særlig de første 6 månedene. Noen barn kommer ganske raskt inn i en rytme, mens andre trenger lengre tid. Begge deler er like normalt.
Etter hvert det vanlig at barnet vil ha færre og større måltider i løpet av døgnet. Hvis du må være borte fra barnet, det lurt å pumpe ut morsmelk omtrent på det tidspunktet barnet pleier å spise. Da opprettholdes melkeproduksjonen, og du unngår melkespreng. Det ikke bevist at amming fører til hull i tennene i barnets første leveår. Men det uansett lurt å være nøye med tannpuss når tennene kommer. Melkespreng harde og spente bryst som følge av at brystene fulle av melk. Dette kan føre til tilstoppet melkeganger og brystbetennelse. For å forebygge dette det viktig å tømme brystene ofte. Ikke alle nyfødte gir uttrykk for at de sultne, og enkelte så søvnige at de bør stimuleres til å die. Hvis det virker som om at barnet spiser lite, bør vektoppgang sjekkes. Fortsett å amme ofte, og tilby begge bryst til hvert måltid. Etter hvert som barnet vokser, trenger det mer mat. Økedager kan komme med jevne mellomrom, perioder der barnet dier mer, og slike øker produksjonen. Har du mer melk enn barn spiser, kan du pumpe ut melken og fryse den ned for senere bruk. Nedfryst morsmelk verdifullt hvis du skal være borte fra barnet. Vær nøye med håndhygiene. Fersk morsmelk skal kjøles umiddelbart ned under rennende kaldt vann, før den settes i kjøleskapet, der den kan lagres i 4 dager ved maksimum 4 grader. Bruk rene beholdere. Morsmelk som skal fryses ned må først avkjøles i kjøleskap. Frys morsmelk ned ved minus 18 grader, helst i porsjonspakninger. Dypfryst morsmelk holder seg i inntil 6 måneder. Husk å skrive på dato. Opptining av melk bør skje i kjøleskap, hvor den holder seg i inntil 1 døgn. Men den kan ikke fryses ned på nytt. Før servering varmes mormelken forsiktig opp i vannbad ved maksimum 40 grader. Hvis temperaturen blir høyere, ødelegges viktige immunstoffer. Melken skal være håndvarm når du gir den til barnet, det vil si 37 grader. Oppvarmet morsmelk som ikke brukes, må kastes. Ammende kvinner bør spise og drikke sunt og variert, og følge de vanlige kostrådene for befolkningen. Noen næringsstoffer bør du være ekstra nøye med å få nok av. For eksempel omega-3-fettsyre fra fet fisk, tran, algeolje eller annet tilskudd. Vitamin D fra fet fisk, tran eller andre tilskudd. Og matvare tilsatt ekstra D-vitamin. Jod fra fisk, melk, meieriprodukter eller fra tilskudd. Jern fra blant annet grovt brød, magert kjøtt, fisk, bønne, linse, erte eller fra tilskudd i samråd med lege. Vitamin B12 fra melk og meieriprodukter, kjøtt, fisk, fugl og egg eller fra tilskudd.
C-vitamin fra frukt, bær og grønnsaker. Hvis du har et helt vegetarisk kosthold og ammer, trenger du tilskudd av både B12, D-vitamin og jod. Nikotin, koffein, alkohol, narkotiske stoffer og mange medisiner går over i morsmelken og kan påvirke barnet. Snakk med helsestasjonen hvis du er usikker. Nyfødte barn har minimale evne til å bryte ned selv små mengder alkohol. Derfor bør du unngå alkohol i de første 6 ukene etter fødselen, og begrense inntakene i månedene etterpå. Vent med å amme hvis du har drukket alkohol. Å ta hand om et spedbarn i alkoholpåvirket tilstand er ikke å anbefale. Få hjelp av en voksen som ikke har drukket. Det beste er om særlig du, men også din partner, unngår å røyke og snuse. Hvis du eller din partner røyker, bør dere ikke sove i samme seng som barnet på grunn av økt risiko for krybbedød.